Hallo! Det er tid for ny video. Det er fortsatt statistikk som er emnet. Og nå har vi kommet til linjediagram. I videoen her så skal jeg vise og forklare ganske kort hva det er for noe, når vi bør bruke linjediagram, og til slutt skal jeg vise hvordan det går an å lage et. Her er et par eksempler på linjediagram først. Her er det et ganske enkelt et som viser temperatur som endrer seg. Andre aksen her viser temperatur i grad Celsius, mellom 0 og 16. Og på første aksen så ser vi at det tal bortover fra 7 til 19, og det er tid. Det står ikke noe mer om, om disse tallene her er dager, eller minutter, eller timer. Det burde det gjort, men det gjør ikke det da. Så det er tydeligvis temperatur som endrer seg over tid. Et annet eksempel, lenger nede her, det er treårig gjennomsnitt her. Det er noe statistikk om voksne menn mellom sånn og sånn. Og det endrer seg altså for hvert år. I første aksen her så ser vi årstallet fra 1990 fram til 2009. Neste eksempel her er et linjediagram med to forskjellige linjer. Og her står det på engelsk, og det er sales og margin. Det er ikke så veldig viktig akkurat hva det viser. Men vi ser at ting endrer seg her fra måned til måned. I første aksen, januar, februar, mars og så videre. Jeg regner med 5M, betyr 5 millioner. Hvis vi nå ser på disse tre eksemplene her. Nå har jeg forminsket det litt. Så skal jeg fjerne meg selv. Hva er kjennetegnet? Hva er felles på alle disse tre her? Klarer du å se det? Det er første aksen som er viktig her. Og det jeg tenker på er at det er tidsegning langs første aksen. Her er det årstall fra 1990 til 2009. Her er det måneder videre. Og her nede også er det tid langs første aksen. Så, det vi kan huske på da, det er at linjediagram, det bruker oss når vi skal vise at noe endrer seg over tid. I samme slengen skal jeg svare på det første spørsmålet her. Hva er et linjediagram? Da kan dere se på det første eksempelet fra i stad. Nå skal dere ha jobbet en del med stolpediagram, også kalt søylediagram, en stund, og har ganske god kontroll på hva det er for noe. Og hvis han vet hva det er for noe, så kan du si at linjediagram det er stort sett akkurat det samme. Men i stedet for disse stolpene og søylene som står opp ved siden av hverandre, fint oppstilt bortover her, så er det i stedet en linje eller en kurve som beveger seg. Ellers er det akkurat det samme. Første akse, andre akse, og måten det lager på, hvordan vi lager det med, akkurat det samme. Så, svar på første spørsmål her, hva det er for noe? Det er at et linjediagram er nesten akkurat det samme som stolpediagram, men der er linje i stedet for stolper. Det siste spørsmålet her, hvordan lager vi et linjediagram, det skal jeg vise på papir i neste video.